Før tenkte jeg at jeg kanskje hadde gjort noe galt hvis huden til barnet mitt ble rød. 4 av 5 barn har hatt irritert hud. Jeg prøvde ut forskjellige bleier, og fant en bleie som beskytter Lillys fine hud. Pampers. Vitenskapelige undersøkelser viser at mindre kontakt med urin er med på å beskytte barnets hud. Pampers kapser inn væsken lengre vekk fra barnets hud enn noen annen bleie, slik at huden holder seg nesten helt tørr. Jeg oppdaget at Pampers hjelper meg å beskytte barnehuden, og Lilly vet at jeg beskytter henne. Ingenting beskytter som Pampers, for tørrere og gladere barn.